befinner oss på det som da er ett bord som har blitt værende litt lenger enn de andre her. Det er Sigurd Eskeland som er involvert i en pott forhåndværende president. Bordet som dere så ligger altså knekt 6-7. Det kommer en hjertekonge på tørn, og potten den allerede vokser den til en 80 000 rundt der. Og det er jo gjerne disse siste hendene før pause som av og til har en tendens til å virkelig by på litt trøbbel. Vi skal bli med ut her og få forsøkt å følge denne hånda her inn. Det blir i hvert fall en sjekk fra mannen som sitter i Big Blind, som da har slått tregangeren preflopp, mens Sigurd han valgte da å syne den trebetten. Vi ser at begge gutta sitter ganske bra stacket. Sigurd han har jo da 100 000 i disse grønne jetongene. Han legger på 100 000 i rød her, har fortsatt ca. 100 bak der igjen, så han spiller vel på 300 totalt bak fortsatt, hvis du inkluderer det 100 000-budet, mens hans motstander sitter enda større stacket og velger å ta en avgjørelse her. For de av dere som kanskje har glemt det, ligger altså konge knekt 6-7. Det var knekt 6-7 i floppen, to spar på floppen, og det er to hjerter etter at den kongen kom. Venter altså, det er allerede noen minutter inn i pausen her, så på de andre bordene så har det allerede tømt seg, samtidig som vi følger denne potten her til slutten. Er en ganske interessant situasjon. Et høyt bud altså, og der velger motstander å kaste, og da passer det kanskje at vi tar bedre nå, at vi tar en prat med foranværende president Eskeland. Og det er hyggeligere å prate med et kamera og en mikrofon når du har vunnet en pott, er det ikke det? Hyggeligere når du har tapt en pott, ja. Ja, nei, det var spennende for meg, den potten der, kan jeg si, men jeg er glad for å ha vunnet den. Vi har jo bygget opp nærmest til en, for første gang kan vi egentlig si, i norsk poker sin historie, en litt sånn Battle of the Presidents, fordi at vi har jo ikke hatt så mange av dem tidligere. Nå har vi en forhenværende og en nåværende. Vet du hvordan det går med Tobias i den turneringen? Altså, jeg vet at når jeg gikk på do i sted, så satt han der borte. Ikke vet hvor, så han satt på sidelinjen, så jeg antar at han er ute, hvis med mindre han gjør noe rart. Så min mistenke er at jeg er den dagens beste president. Og hvor mye prestisje ligger i det? Ikke så mye. Ikke så mye. Tobias og jeg er veldig gode venner, så vi heier på hverandre. Ja. Jeg ser også at du sitter med et merke på brystet her med Norsk Pokerforbund, og vi har jo bytt oss merke at det er veldig mange av de som spiller her i dag som også har denne, fordi det er jo også konkurranser man kan vinne hvis man bærer med stolthet dette merket. Stemmer, det er jo en last longer her i hvert fall. Det er vel to premier som gis ut i main event, som det ene er en last longer, som den som er best av medlemmene som går med merket da vinner innkjøp i neste NM, men også er det noe som heter boblegaranti. Og det betyr at den som kommer nærmest boblen får et innkjøp i turboen, altså plaster på såret, så det er viktig å gå med merke når man er medlem. Og for å bli medlem, og de som har lyst til å støtte pokersaken, hvor er det de kan gå inn og gjøre det? Norskpokerforbund.no. Det oppfordrer jeg alle. Alle som er glad i poker bør være medlem, så enkelt er det. Det er jo virkelig en mulighet til å kunne støtte denne saken, for dette handler jo ikke bare om å ha det gøy og moro når man er i Bratislava, men faktisk å bygge pokeren sin sak hjemmefra også, og sørge for at det blir mulighet for å kunne utøve både en hobby, sport vil jeg velge å kalle det, som man er ufattelig glad i på hjemmebane etter hvert.